Arif Frida, journalist i Dagbladet. Vi skulle snakke med Salem Ahmad, som jeg tror står her. Det gjelder en sak vi jobber med. Salem Ahmad, nei, vi har forsøkt å få kontakt med deg. Mannen vi vil snakke med var en av eierne i gullsmedbutikken Sheikh Enterprises på Grønland i Oslo. Den ble slått konkurs i 2014 etter store unndragelser av skatter og avgifter. I flere år har han hatt en uoppgjort gjeld på millioner av kroner til norske skattemyndigheter. Gjennom en massiv lekkasje av eiendomsdata fra skatteparadiset Dubai, kan han nå knyttes til fire eiendommer verdsatt til 25 millioner kroner i skyskraperbyen. En av luksusleilighetene i Dubai ligger i verdens høyeste bygg, Burj Khalifa. Ifølge dokumentlekkasjen og en megler i byen, solgte han og kona boligen for flere millioner kroner i 2014. Dagbladet har ikke funnet spor av disse pengene i Norge. Når Dagbladet forsøker å stille ham spørsmål om den skjulte formuen i Dubai, ender det slik. Vi har en rekke spørsmål til deg, Salem Ahmad. Ja, Tobi. Takk. Døren til bakrommet i gullsmedbutikken åpner seg ikke igjen, og Salem Ahmad kommer ikke tilbake. Les hele historien om hvordan millioner av kroner forsvant ut av Norge i Dagbladet.